சொல்லணும். Kveld, vel møtt til nyttårstreff i Lommedalen i Bærum på nyåret 1981. Åpningsmelodien var komponert av Alf Blyverket, som også er kapellmester for orkestret her i kveld. Festpolynese av Alf Blyverket. Ved siden av meg sitter lederen for danserne, og skal treffe litt senere i programmet, Magnhild Vindsrygg, og det er henne dansegruppe som står for dansen. Nå overåt litt mer ballaktige takter, Wienervals, Frans Lehár. Vær så god! Thank you.
Gull og sølv av Frans Leharia. Jeg vet ikke hva jeg skal si om Lars Klevstrands strupe, om det er gull eller sølvstrupe, men i hvert fall så har oss Lars Klevstrand her på besøk. For å gjøre det kort, Lars, hva er ditt program nå utover vinteren? Ja, nå skal jeg snart på turné. Det er bare noen få dager til, så skal jeg reise rundt i ditt distrikt, Hedmark og Oppland. Ja, det er ikke lite. Nei, det er ganske svær rute da, fra Jevnaker til Tolga og Lom. De som går på dine konserter da i vinter, får de høre noe til dette her som du skal synge nå? Kanskje? Det er ikke umulig. Nei. Nå er det et spesielt program, da, sammen med Hege Tenål og Arnfinn Refstad, men... Hva vil du begynne med å synge nå? Jeg skal synge en Prøysen-tekst som heter Tørru. Og det er en melodi som jeg har skrevet til som... Det var du som har laget melodien? Ja, det er jeg som har laget det. Ja. Og det er litt nostalgi ut og går. Miljøet er liksom fra den tiden da. Ungdom var ungdom og kledde seg om når du skulle på kino. Tør å legge tegnestift på stolen til lære laksås. Tør å legge tegnestift på stolen til lære laksås. Så skal du få en tyggegummi, ja du skal du det. Så stikk en seg på stiften, og så stikk du ut på gangen. Og jeg ser datt og sier, nei det var nok. Ikke jeg. For du har smøg deg fram, og du har tøg deg fram. Blås litt i nåsan om grima blir for stram. Tør å legge tegnestift på stolen til lære laksås. Skal stiften være spiss, og jeg skal glemme litt av hårt. At du var en som velte hele blekkhuset på pulten, og jeg fikk helve skylda. Ja, ja, eller har vi fått? Men du har smøyd deg fram, og du har tøyd deg fram. Blås litt i nåsan om grima blir for stram. Stift på stolen til lære laksås. Så skal jeg sende lapper til at vente når du vil. Og jeg skal ikke nevne at du ber deg med på kino. Jeg bare sender lappen, jeg og sea sitter stille. Men du har smøg deg fram, og du har tøg deg fram. Blås litt i nåsan om grima blir for stram. Stift på stolen til lære laksås. Så får du to billetter til kino klokka fem. Så klær du på deg, gå bort dress og ondulerer håret. Men ikke bli for pause om at Bente ikke kjem. For jeg har smøyt meg fram, og jeg har tøyt meg fram. Blås litt i nåsan om grin. Det neste jeg skal gjøre er i grunn av å bla opp i en nok så velbrukt bok som jeg har, som jeg skriver av Kjartan Fløgstad. Den kom ut for 3-4 år siden. Jeg fikk en nordisk pris for den. Og det er egentlig en roman, men det står en del dikt inn også. Blant annet et som heter Stå med glans, som jeg har finnet ut går akkurat på en kjent Evert Taube-melodi. Og nå, i stedet for å gjøre en introduksjon lengre og kjedeligere, så skal jeg lese de få linjene som står foran diktet her. Det var liksom noe spesielt med Sauda. På dansene på det nye folkets hus var det alltid 4 generasjoner med, helt til piggtrådmusikken kom og øyla og jaga heim de 3 eldste. Med elgitarer og forsterkarer og synthesizer og jentehår på gutar og sånger med engelsk tekst. Og Sauda-jentene var alltid så friske og reinhårige. Aldri noe tull med deg når vi kom over fjellet på lørdag ettermiddag. Eller gikk av skiftet klokka 3 når vi hadde fått jobb på EFP. Nå skal du høre hvordan det var. Musikk.
klär sig upp till fest i stil i mörk august. Då byg upp på folkets hus i store sal till vals. Och svingar jänta som en bus med arm om hennar hals. Och svingar jänta som en bus med arm om hennar hals. Där kviskrar jag till jänta mi, du ser jag körer kran. Men denne helga har jag fri och festar som en fan. Du ser den gir oss lysa lön och kallar oss på ramp. Men aldrig fan, i köpen gir vi oss utan kamp. Men aldrig fan, i köpen utan kamp. Slik dansar vi på folkets hus, blir tätt som not och fjär. I lukt av dobbelt rensar hus, och du är varm och när. Med smidig kropp i blomstrat höj som pressar mot mitt bröst och ropar tevar himla sköj och ler av hjärtans lyst. Och ropar tevar himla sköj och ler av hjärtans lyst. Musiken spelar upp en plat, du ropar tack för den. Jag rotar runt i surr och prat, men lufta om mig bränn. Då kjen du över uppegång, jag rättar slips och dress. För alla klockor rungar tolv, gir du mig damernes. För alla klockor rungar tolv, räcker ut sin morgonkvite kropp. Där älv och fjol och skog kom ut, där dagen flammar upp. Där solen stiger och står och strålar med sin glans. Då känner du sakta för vi går samman en brådans. Då käm du sakte för vi går samman hem från dans. Kvällens yngste artist, gjest, han kommer egentlig fra Skjåk. Eller Terje Stensgaard, kommer du eller foreldrene som kommer fra Skjåk? Foreldrene mine. Du spiller to rader. Altså, jeg skjønner at det er mangt de produserer i Skjåk. Det er ikke bare... det er musikere også, ja. Hvem er som har lært å spille to rader? Foreldrene mine. Er det andre i familien som spiller, kanskje? Ja, en Stein Stensgaard. Og en Stein Lund. Han har lært meg mye. Ja, det er kjente karer dette her. Ja, det er det. Er det man driver med det? Nei, det må... det må ha gjort det samme som vi da. Ja, var det ikke en som ble Norgesmester da? Ja, da. En Stein Stensgaard, han ble Norgesmester i Skjåk. Og lenger ut i slekta? Ja, og en oldefar min og tippoldefar min. De var det mye med i... Og tippoldefaren din, ja, det var på samme tid som Fel Jakob spilte det, og da vet jeg at han spilte i lag med Fel Jakob. Og nå kommer den altså yngste generasjon Stensgaard. Og hva vil du spille nå? En vals.
Hvem da? Som Tore Lund. Ja, pleier du å ha med deg akkompagnement, eller spiller du alene, eller hvordan er det? Nei, jeg spiller enslig, men du kan jo være med du, hvis du vil det. Ja, du vet, jeg er ikke akkurat noen dansemusiker her, altså du. Hva slags tonart spiller vi da? G. G for Gunnar. Kan ikke du spille da noen takter slik at jeg hører hvordan det er, og så kan jeg prøve å være med deg? Terje, det var noe bare prøve fra min side dette her, men jeg tror det at i neste melodi skal du få med deg bass og gitar fra orkestret, og hva vil du spille da? Jeg vil spille en regnleder, et om Stein Stensgaard som heter Rundsnu. Rundsnu av Stein Stensgaard og spilt av Terje Stensgaard. Vær så god. Inn i salen her går dansen, men også
tatt en tur inn i en liten avkrok inn i ballsalen her, og her har jeg med meg noen kjente karer fra dalen. Dette ungdomshuset har til grunn vært i for en del år siden. Det er litt grann spesielt. Lommedølene har visst å sette pris på et gammelt ungdomshus som de har restaurert. Alle lag i denne dalen har gått i hop og samlet inn og hatt dugna og fått i stand på en svært fin måte. Det er et veldig fint samhold i denne dalen her. Nærest med sitt Hogne Solheim. Han er inspektør for løyper og bakker i Bærum. Men ved siden av det så har han en hobby. Og Hogne, la oss først se på det som står på bordet her. Kjæring og en kar, har du virkelig skoret ut dette her selv? Ja, det er nok det. En, jeg vet ikke, den er ikke så veldig spesiell, synes jeg, men brukbare. Det ser ut som kjæringen går attom og er litt beskjeden, kanskje? Jo, det var grunn til før det med likestilling kom, vet du, og kanskje få litt lenger frempå. Skal vi ta en tur opp på veggen her og se på dette spesielle skåpet som du selv har skåret ut? Har du legget å skjære? Nei, du, det er nok hjemme over det alt etter det her. Og det er noe som har, liksom, har kommet i året. Og mønstre? Ja, det er jo tradisjonelle akantusrankene som går igjen da. Jeg ser at det finnes ikke spiker og ikke nagler til metall av noen slag. Nei, det er treplugger og ja, skikkelig juks. Ja. Ja, så du får tid til litt innimellom å være bakk- og løypeinspektør, altså? Den midtre på kolden der, den har jeg forresten tegnet opp av et skåp over på dynetrakt litt lenger ned, kanskje. Ja, ja. Du, åt disse bakkene dine og løypene, hvor mange utforløyper og slalomløyper og slike folk vi bærer om? Vi har tre store slalombakker, da, med lys og trekking. Og der, den ene er Krysperløypa, som ligger nede ved Krysper i Lungedalen. De to andre ligger henholdsvis på Kolsås og Kirkerud. Ja, nede. Ja. Skal vi da kanskje konsentrere oss om Lommedalen, så vi har seg i denne dalen nå? Det kan vi godt. Lysløper har dere selvsagt, og andre løper? Ja, vi har to lysløper her oppe i Lungedalen. En på 3,5 kilometer og en på 1,5. En nordbygda, en sørbygda. Ja, men andre løper da, som liksom ikke er lysløper, som folk går til om i helgene, hvor lange kan de være ihop? Ja, du, vi har en 190 kilometer. Og ja, om det blir en 310 blir det kort regnet hvis vi tar med lysløpene, som vi da kjører en gang i uka. Dette her er ikke billig å preparere det? Nei, de er jo flinke her. Kjører beltebiler eller snøskuter? Det er skuter og større maskiner, og vi har jo håndplukket flinke folk til å bruke dem. Ja. Men det er klart det koster masse penger, men... Men det er litt hjelp, kanskje? Ja, Bærum kommune da, som står for dette her. Det er jo der jeg er ansatt, da. Bærum ja. Kommune. Du, og skal prate videre ut gjennom her. Ja, men la oss nå se litt på hva som skjer ute i salen her. Og så kan jeg se at de driver og danser litt her, og Blyverkets ensemble, de spiller av. Mens dansen går inn i salen, så skal vi prate videre. I denne dagen er det sang- og musikkliv, og Alf Haug, han har vært med fra ganske ung. Hvor gammel var det da du begynte, Alf Haug? Ja, jeg var 13 år. Jeg begynte i ungdomskorps her oppe. Da hadde jeg allerede hatt et par år i skolekorpset før krigen. Og så går det trinn for trinn oppover da. Ja. Hvor mange korps kan det være i bygda? Ja, det er selvfølgelig da, skolekorps da. Vi er jo overalt, ja. Ja. Og vi har et ungdomskorps, ja. Voksenkorps da. Ja, det er det du med nå. Ja, der har jeg vært med i 38 år. 38 år, ja. Og et sangkor har vi her oppe, ja. Som er for tiden meget flinke til å synge. Du, da du hadde den der dugnaden på ungdomshuset, hvor mange lag var det som slo seg ihop da for å restaurere dette huset her? Det er 14 forskjellige foreninger her oppe. Ja. Blant annet sangkoret, ja. Idrettslaget, ja. Korpset. Og så videre, og så videre. Men det er ikke billig å drive slik kulturelt arbeid som musikk og sang? Nei, det er ikke det. Men vi er i den heldige stilling her i Bærum at vi får en meget god støtte fra kommunen.
Det er bra. Økonomisk støtte, ja. Ja, det er bra. Skal vi prate litt mer i idrett, kanskje? Rolf Hermansen, ja. Jeg kan fortelle deg at da vi stilte lokalet her tidlig i høst, så var det opptatt av idrettslaget som skulle ha bingo. Så egentlig skulle det vært bingo her, men også ha løst den floka der på en veldig, veldig fin måte. Og takk for at vi fikk låne lokalet i kveld, Rolf. Kan du si litt om aktiviteter i idrettslaget her i Lommedalen? Ja, for først er vi et veldig sammensatt lag av mange forskjellige idrettsgrener. Altså, vi har jo alpint, vi har langrenn, vi har hopp, vi har fotball, vi har håndball, vi har orientering, skyting, friidrett. Så det er vel ikke så veldig mange lag som har så mange aktiviteter som det vi har, og det har vi da liksom samlet i ett lag, og det synes jeg er veldig fint organisert. Og så har vi da en hyggekveldgruppe som har hyggekveld her en gang i måneden. Og så har vi en aktiv damegruppe, med eget aktiv sånn, som støtter opp om alt idrettsarbeid. Du nevnte alpint. Slikt må da vel koste mer enn 1,50 kr. Ja, den ble tatt ut på dugnad i 1952, da begynte vi å ta ut selve bakken. Og det ligger mange timer bakom der. Men det er klart at med de krav som i dag stilles til en moderne slalombakke, så må det mye penger til. Ja. Og vi er da også veldig heldige, altså, at vi bor i Bærum kommune, og får jo klart en veldig god støtte av kommunen. Nå fikk vi nå for ikke lenge siden ca. 400 000, som vi da har brukt i bakken til å plane bakken, nytt lys som vi nå skal åpne denne sesongen. Så jeg vil si at kommunen er jo veldig flink til å støtte opp. Det virker godt ellers. Altså, konklusjonen må nå bli at kommunen er svært interessert i både idrett og andre aktiviteter. Kulturlivet er det hele tatt, ikke bare i Bærum, altså i Lommedalen. De satser jo veldig på dette med idrett og fritidsklubb og den slags, for vi kjenner jo alltid disse problemene som er. Og jeg tror at det er en veldig fin investering å satse da spesielt på idrett og i anlegg. Du nevnte selskapssammenkomster og slikt. Ja. Og her har du da en allsang som skriver på melodien Daisy. Og jeg lurer på om jeg skal avslutte praten vår med å ta en allsang i. Altså hyllingssang til Lommedalen. Her har oss med både idrett og så har med natur. Og hvordan det er å trives i denne dalen her. Altså hyllingssang til Lommedalen. Vær så god, kapellmester. Så er det i januar,
skal tenke oss en kveld med høye snøplokanter. Det er litt kaldt, kanskje. Det er stjerner på himmelen. Det er månelys. Det er litt kjærlighet ute og går. Jeg har en liten bit her til Ole Arnfinn Torgersrud, som heter Konfirmantkjærlighet. Og Åse blir 15 i mai en gang. Hun var alt for glad til en gutt. I kveld er hun pyntet og sveisen og fjong. For da klokka blir 7 skal hun ut av rampa på Mo skal møte en Knut. Hun har pyntet seg framme, speglet seg bak, steppet på hælen og trippet på tå. Må da slett Ingold beint fram og ende til saken for lue av mor. Det må alle forstå. Men nå må hun ta på seg kåpa og gå. Og fullmånen sender sitt sølvblanke lys over snøkvite veier og eventyrmark. Bort ved rampa på mos og en ung gutt av frys, med lade i lomma og nymålet spark. Det ble nok lenge å stå, men han er ingen fark. Han har ventet her siden klokka var 5. Og ønsket hun skulle komme hvert sekund som var. Og lell, så kløkken til han hører at hun kommer og blir knemjuk og sjelven og rar. Det er rart når en jente kommer slik at en kar. Hun sa at det var halvkaldt, og han svarer ja. Men så visste ingen det eneste råd. Ja, endelig ble det de at han sa, du, nå tar vi en tur. Du får sette det på. Med det var den berga, og så kunne det gå. Bare en 16-års guttunge vet at det er grenseløs lykke det er å få streve og sparke så raulett og heit. Med jenter nyss har fått kjær, under stjerner som blenker, og måne som lær. Til slutt ble de stående ved rampa på Mo. Han helsa natt og sa takk for i kveld. Da så hun brått inn i øynene og lo. Du, vi tar vel en tur at om lørdagen del. I blodaugan brann slik en inderlig eld. Og rett før de sansa seg, så ble det en kyss og en kjevelig klem som var mer enn brå. Og så ble det stilt at Åse sa, hyss, jeg tror ikke om folk vil lytte hjem at nå. Og nå kunne de trygt si farvel. Og god.
skal ta en også vårlig sang. Vi er utvilsomt kommet på den riktige siden nå. Det går fremover, det blir lysere. Og denne vårlige sang er skrevet av Rudolf Nilsen i et forelsket lune. Den nye dressen. Musikken er av Bjarne Berulfsen. Det er ikke vår mer enn en gang om året. Det er ikke hvert år en kjøper seg dress. Han står foran speilet og klør seg i håret og trekker i jakken og måler på låret og ymter en tvil om at tøyet er tess. For kleshandleren bør en behandle forsiktig og ikke gi skinn om han liker et plagg. Han syns den er dyr og han vet ikke riktig, og egentlig er det jo ikke så viktig. Men hele hans sinn har for lengst pikflagg. Og endelig får han et avslag i prisen, som nok er beregnet for prutningsmong. Så smiler han hemmelig, hellig grisen, og sier sakkyndig til ekspeditrisen: jeg synes den heller bør pakkes inn sånn. Og hjemme har moren og broren og faren beundrende kringsatt den blendende fyr. Jeg har snittet, sier moren, og kjenn på den varen. Jeg har sliten med helsa og pass på oss barn, sier faren, for jammen var han temmelig dyr. Så slenterer han ut til den håreste prøve, for nede i porten står en han har kjær. Men piken hun flyver i fryd mot sin løve og gir han det kyss han har trodd han må røve, og visker så fryktelig fin som du er. Ja, Magnhild Winsrøgg. Det var koselig vise. Ja, det var det. Du som driver dansekurs her ute i Bærum, hva du lærer bort, hva du vil si som er gommeldans i dag? Ja, vi har jo, det er jo reilene og vals og masurka og polka og alt sånt vi da, men sånn som den tangoen her, vi er jo også så ut hjemme snart bak i den som det gamle rekker. Ja. Ja. Det er faktisk gammeldans det også. Ja, faktisk det nå. Ja. Og foxtrot kanskje? Oi, ja. Vi får jo regne på det nå. Ja. Hvor lenge har du holdt på med slike kurs? Ja, det er nok så lenge, men i Bærum så begynte jeg i 1969. 11 år i Bærum. Mm. Du har hatt en del elever på den tiden her da? Ja, det har jo blitt en del. Så det var nok så mange bein som skulle gå likt, ja. Og vil du ha tallet på det kanskje? Ja, jeg synes det var artig. Du vet at jeg har jo sånn bok som jeg skriver ned sånn navnetrekk, og da fører jeg igjen alle kursene mine og det. Mm. Og da teller jeg igjennom sånn en annen gang. Og så nå, akkurat nå når jeg avsluttet kursene mine, så var jeg kommet opp i 16.992 elever. Altså borti 17.000 elever har Magnhild hatt i løpet av 11 år. Ikke dårlig det. Og mange har lært. Og mange har hatt glede til det. Ja, det håper jeg altså. Og mange har hatt glede til å se det. Ja, det også. Ja. Den dansen som kommer nå, det er en spesiell ting. Dancing in the street. Dans på gata. Det er vel ikke noe særlig med gate. Jo, det er vel et par gatenavn i Lommedalen. Ja, det er gate i Lommedalen. Ja, men helst er vel veien og sånn. Men det er et par gater. Men i hvert fall, ja. Vi har ikke vært ute i gata og danset denne her, altså. Nei. Vi har holdt oss her i den salen her nå. Det er her du pleier å danse? Ja, vi pleier å danse her. Ikke bare her. Jeg får bare legge til at oss måtte faktisk låne en kveld til det for å få til prøve på dette programmet her. Altså, dancing in the street. Vær så god. Thank you.
Ja, etter Dancing in the Street så kom det da andre takter, og kapellmesteren han bytta instrument, og han har bedt med logo litt spesielle lyder. Og jeg har fått beskjed om at dette her skal ikke være helt presist, og det skal jeg i hvert fall klare. Og så er det tid for å si takk for denne gangen. Jeg kan bare nevne at Terje Stensgaard spilte Boroli-galoppen, og så vidt oss vet, den opptegnet av Hans Borolien fra Fronsbygdan, om ikke det er helt feil. Altså, oss fortsetter festen her, og om det blir slutt på skjermen, så skal vi fortsette her, og kanskje dere vil fortsette hjemme med litt leker og litt slik. Fortsatt godt nytt år. Takk for oss. Thank you.
president.